Explorer er en av Fords mest kjente merkevarer, og nå har den blitt elektrisk. Nå skal vi endelig teste Ford Explorer. Men det er jo ikke den bilen. Nei, det er den her. Du ser ganske liten i forhold til den originale Exploreren. Og amerikanerne vil aldri se den bilen her. Dette er en ren europeisk modell. Og den er laget av Volkswagen. Og det er ikke noe problem med å kjenne igjen kjennskapet. Har Volkswagen-nøkkel, har veldig mye Volkswagen-brytere og funksjoner, og ikke minst setene, og det er jo ingen ulempe. For Volkswagen har jo veldig god ergonomi. Det betyr at vi sitter jo veldig godt i den bilen. Vi har jo en litt godt utstyrt bil her også, som har elektrisk justerbare seter med tilt opp og ned i forkant, og til og med massasje og to minner. Så her sitter man helt ålreit, manuelt justerbart ratt, så du får godt til deg. Men det skiller seg litt fra folkevogn med at Ford har latt den lille skjermen, som for øvrig har akkurat samme fasong og ser egentlig veldig like ut, sånn bortsett fra at det står en Ford-logo der nå, så er all informasjon på akkurat samme måte som Volkswagen. Dessverre så har han også tatt med seg de haptiske bryterne. Ser litt annerledes ut bare, for å ligne litt mer på Ford, men akkurat samme funksjonalitet. Og den der dumme med at du har samme knopp til fram- og bakvinduer. Veldig fort også trykke på den rear, og så er det bakvinduene som åpner seg i stedet. En annen ting som han også arvet fra Volkswagen er at du er nødt til å trykke OK hver gang han trykker velkommen. Men når du først har gjort det, så er det faktisk Ford sitt operativsystem som syns her. Det er ikke noe dårligere enn Volkswagen sitt, men det er vel kanskje ikke så veldig mye bedre heller. Hvis du mikser mellom Apple CarPlay og diverse medier, så er det litt sånn tungvint å komme tilbake. Da bør du egentlig trykke på hjemknappen, og så medie, og så velge kilde her oppe. Litt sånn kjedelig egentlig, ellers så har du jo kortkommander for føresystemer og kjøreprogrammer, bilinnstillinger og den app-menyen her oppe. Og du har all klima her nede. Det eneste du på en måte har arvet fra Volkswagen er egentlig volumsleiden her nederst. Midtkonsolen. Der har du et rom her nede som du sikkert aldri kommer til å bruke. Det som får deg litt stolt av er jo den skjermen her som kan være stående. Da gjør det til syne et kjempestort rom her med to USB-C-kontakter. Ellers så har du jo i hvert fall én ladeplate her, men to muligheter til å legge fra seg mobilen stående. Da vil den ikke forstyrre deg heller, for du ser jo ikke hva som skjer på den. Så er det to koppholdere, og et veldig djupt rom her som du kan dele av i etasjer da, med blant annet den her. Jeg glemte å si at passasjerstolen foran den har manuell justering, men med jekk, så du sitter omtrent like godt som føreren. Jeg er 1,89, og det setet her er stilt til meg, da får jeg akkurat plass, en finger imellom. Hadde hjelpet litt hvis den innforingen hadde gått litt høyere for lange personer sånn som meg. Men jeg får faktisk føttene godt under stolen, selv om den er i laveste posisjon. Mangler jo selvfølgelig lårstøtte, det gjør jeg jo alltid. Bra hodeplass, 3-4 fingre faktisk. Helt flatt gulv her også, så jeg kan jo for så vidt sitte her også. Igjen så synes jeg det er dumt at de ikke fjerner en del av midtkonsolen her, sånn at man kunne hatt føttene, bedre plass til føttene der. Egen ventilasjon, to USB-C. Alle har hvert sitt håndtak i ytterkant her, og midtarmlene har to koppholdere. Sitter egentlig veldig godt bak i den bilen her. Aksjeavstanden er jo den samme som på
Volkswagen ID4, men bilen er 11 cm kortere, og det vil du se bak her. Den lange aksjelavstanden gjør at den er jo ypperlig som familiebil også. 28 cm mellom setene, og selv med meg bak rattet på 1,89, så er det fint å få inn bakovervendt barnestol i bilen. Det er to Isofix-fester bak, det er ingen foran. Bagasjerommet er på 470 liter, eller 1460 dersom du slår ned setene. Det er med den plata her ute som gir flatt bagasjerom da, når du legger ned setene. Når vi kjører kofferttestene våre, så har vi lov å ta ut plata, men ikke den her. Dette er forresten en veldig sånn strømpebuksaktig, litt teit ting, men det gjør i hvert fall veldig enkelt å laste inn. Vi får plass til 335 liter bagasje. Det er jo slett ikke ille, det er lettlastet bagasjerom også. I tillegg til det så har du et lite rom under her, som du klarer å få presset ned i varseltrekanten og ladekabelen din. Så har du faktisk luksus som utfellbart hengefeste. Det er ikke alle som har i den klassen her. Det trekker bare 1000 kilo på bakhjulstrekkeren, 1200 på firehjulstrekkeren, og så har du da 75 kilo på taket. Bortsett fra at du er nødt til å trykke OK på skjermen hver gang du skal starte bilen, så er det veldig straight forward å stikke av gårde med den bilen. Det er bare å sette den i drive eller reverse, akkurat sånn som på Volkswagen. Og det største fortrinnet til denne bilen er jo egentlig komforten. Du skal akkurat kjøre over en fartsdump nå. Det kan du nesten gjøre i hvilken hastighet som helst. Ford sier jo at de har tweaked understellet slik de vil ha det. Og det kan nesten virke sånn også, fordi at Ford er jo kjent for å trylle med vanlig understell. Det pleier ofte å være morsomt og gøy å kjøre. Den bilen her, dette er jo en bakhjulstrekker. Har jo de nye motorene fra Volkswagen, eller den nye motoren, det vil si 286 hester og 545 newtonmeter bak. Og det føles faktisk ganske sprekt i den bilen. Og han virker også litt leiken og fin. Nå er jo nesten alle elbiler tyngst bak, det er den bilen her også. Og når du gir gass på den, så understellet er veldig fint. Det er veldig nøytral bil å kjøre. Det er ikke veldig mye krenging og sånne ting, men du føler at den er litt sånn bakhjulstrekkorientert, og det liker jeg. Jeg liker egentlig denne bilen her veldig godt å kjøre. Artige kjøreegenskaper, og du føler nesten at du kan gjøre hva du vil med den. Og den er jo rask også. 0-100 skal den jo klare på 6,4 sekunder. Det er riktig nok med Volkswagen-forbehold da. Du må jo ha helt riktig temperatur på batteriet, og det må vel være over 90% strøm på det også. Så en aksjelerasjon du aldri egentlig får, for du samtidig oppfordres du jo til å ikke lade den bilen her mer enn 80%, og det er noe den maser ganske mye om hvis du strekker den limiten. Så litt sånn tullete. Da vi tester aksjelerasjonen, så har vi 44% på batteriet og har kjørt en stund, så temperaturen bør være grei. Da endte vi på 6,33 og 6,58, så faktisk så holder jo Ford hva de lover. Glemte å nevne det i sted, men den bilen her har jo også head-up display. Veldig ålreit. Der kommer også navigasjonen opp. Da skal vi ta og teste litt støy på vår faste plass i 80 km i timen. 65 decibel. Det er slett ikke ille, og det er egentlig akkurat sånn det føles også. Litt mer støyete enn Tesla Model 3, både long range og performance faktisk. Og 66,9 på fin asfalt. Det høres ikke så ille ut, men når man sitter inne her så føler man faktisk at den bilen her støyer kanskje litt mer enn det man skulle ønske. Så har det rekkevidde. Den bilen her har 77 kWh batteri netto.
Det skal gi 602 kilometer rekkevidde. Det oppgis et forbruk på 1,39 kWh per mil. På vår testrunde så klarer vi faktisk 1,35. Da er det godt og varmt og tørr asfalt, så det er jo på en måte ideelle forhold. Vi må jo alltid nevne at VLTP også tar med ladetap. Det gjør ikke vi i vår test. Bilen har jo nøyaktig samme kjøresystemer som Volkswagen. Det betyr at den bilen her er ganske lite stressende å kjøre. Du blir veldig lite påminnet om at du krysser linjer og sånn. Han bare gjør det den skal, og når du griper inn, så gjør du det på en ganske fin måte. Og når du er tilbake i kjørefeltet igjen, så bare går den inn automatisk igjen. Og kjører over en fartsdump litt for fort. Helt smooth med den bilen der. Eneste som jeg irriterer meg med den fartsholderen, det er at han er ekstrem på om du følger med eller ikke. Og så føler han nok ikke så godt at du holder i rattet hvis du bare ligger sånn og er litt slapp innimellom. Så er han veldig rask med napp i bremsen og sier fra at du ikke følger med og holder i rattet, selv om du faktisk gjør det. Aldri opplevde i noen annen bil, faktisk ikke Volkswagen-biler heller, som er så aggressiv på akkurat det greiene der. Så har du jo hastighetsvarsleren, som du har hørt så vidt. Den får ikke med et enkelt trykk enda, men du trykker bare på en knapp her oppe, og så ligger den på hastighetsvarsling på meny nummer 2, så det er ganske kjapt å bli kvitt det hvis du ønsker det. Da er vi akkurat ferdig med ladeøkta til Explorer. Den har ikke 175 kW, sånn som de nyeste Volkswagen-produktene har. Den her har, som før i tida, 135 kW uttak. Det gjør at ladingen kanskje egentlig går litt saktere, men han tangerer jo det i begynnelsen, og holder for så vidt et greit tempo. Fra 0 til 90% så bruker vi 45 minutter, fra 10 til 90 så bruker vi 41. Ikke kjempebra, hadde kanskje håpet på litt bedre. Da er det på tide å konkludere. Jeg synes det er litt kult at Ford faktisk bruker navn på bilene sine fortsatt. De fleste har jo noen sånne bokstav- og tallkombinasjoner som er ganske kjedelige. Nå har jo Ford bevisst melka de beste navnene sine også da. De brukte jo Mustang, Ford F-150, Transit, nå Explorer og nok også Capri hvert øyeblikk. Så det er klart, noen sitter vel med, kanskje med litt sånn flau smak i munnen av det, men bilen i seg selv er i hvert fall veldig kul, synes jeg. Men det er klart, han får ganske hard konkurranse i markedet. Den bilen som vi kjører her nå, den koster 488 000. Da har den en del førerassistanssystemer og nevnte elektriske seter og sånn. Men bilen føles ikke overdådig utstyrt. Faktisk er følelsen nesten litt sånn primitiv på en måte. Men samtidig så er den utrolig enkel å like. Du hopper rett inn, kjøreren, den her er det, og 19-toms ballongdekk, du har 14,1 cm bakkeklaring, en sinnssyk svingradius. Så bilen føles mer som en liten ID3 kanskje å kjøre, enn en litt sånn halvstor SUV. Veldig enkel å hanskes med på trange steder og sånn. Men det er klart, 488 000 kroner begynner å bli ganske mange andre biler å velge mellom, blant annet da ID4, som du nå også får fra 399 som startpris. Uansett så vil vi gjerne høre fra deg hva du synes om bilen. Legg en kommentar i kommentarfeltet på videoen, og lik gjerne Elbilforeningen, så får du filmene kanskje noen dager også før du kan lese saken på elbil.no.